Hei alle sammen, det er Frode Pettersen. I dag så er det mer Minecraft. Ja. En uke siden. Jepsi, bepsi. Jeg kan ikke. Du kan ikke komme til meg. Her legger det. Det er tanten. Nei, det er bare møte oppe. Er det huset som ligger på dritt? Ja. Hæ? Ja. Men du kan ikke komme hjem til meg på lørdag. Hvorfor det? Brunnen er til tanten min. Tannlegen. Tanten! På søndag. Ja, på søndag. Jeg legger det. Du kan få lov til å filme her, du også. Ja da, jeg har Iron Sword. Og Nikolas. Ass! Se her. Nico! Det var ikke en dårlig Minecraft. Ok, folkens. Det blir veldig mye bråk på grunn av masse skrik. Åh, hei, Isak! Jeg filmer! Ja, jeg i hvert fall. Hold kjæft! Nei, jeg skal snakke. Nå filmer jeg testet gjerne. Jeg skal kanskje det. Hva skal du finne? Jeg har funnet diamond. Hva skal du finne? Jeg har ikke funnet diamond. Jeg skal prøve å lete etter hulen jeg fant, men den er i nærheten av her nede. Så var det en som skrev i kommentaren at den var rett ved siden av meg. Hei. Ok, jeg skal vise deg. Den kom til å lide her. Se. Ikke en hule her. Nei, ikke en hule der. Kanskje han mener at det er et annet sted, sant? Ja. Ved siden av meg at det var en hule. Kanskje det? Jeg vet ikke. Men også, jeg tror det var FR som sa det. Det er ikke om jeg skal filme. Ok, nå kommer alle. Jeg tror det er best at du går en gang. Alle sammen, stikk! Ja, vi har 5 minutter igjen å filme. Hvis det ringer, så beklager vi det, sant? Ja, da slutter jeg bare videoen. Oi, ble sant en melding? Åja, det er bare Clash of Clans min, sorry. Åh, come on! Nei, vi filmer! Stikk av! Du er ikke invitert! Ja, vent litt, jeg må bare gjøre noe. Så er vi tilbake. Da skal vi se om vi finner en hule. Jeg hørte spideren være her. Ja. Bortover her, kanskje. Var det det han mente? Vi får se. Jeg håper det, siden altså blir jeg litt sur. Han står bare rett ved siden av meg, men jeg har ikke peiling hvor. Ja, vi har filmet i 4 minutter, og det er ingen interessante ting vi har gjort. Her har jeg bare fått noen par kull. Og hakket stein, og så om jeg finner en hule. Ja, det har vi gjort på det som gjør. Jeg prøver å komme meg opp i klippet til jeg kommer meg opp. Vi har kommet oss litt langt opp nå, sant? Ja, vi har kommet oss av i skallen og snart bare veldig langt opp her. Som vi er nå. Vi er nesten oppe, folkens. Nå har vi bare gått noen trapper. Når vi er ferdige, så avslutter vi episoden. Sant? Ja. Det er ikke så mye interessant å gjøre på veien enda opp. Dette blir en mining/vlog-video. Sant? Det er liksom... Hvis dere har sett Halloween-videoen, den var jo for litt lenge siden, egentlig. Og vi har filmet på flere Wii, men det ble litt vanskelig å finne ut hvilken som var riktig. Ja.
Tusen takk for at du så på. Ha det bra. Hva vil du si? Ha det.